syndrom er en arvelig bindevevssykdom. Det er en ganske sjelden tilstand, men antagelig er det flere hundre personer som har diagnosen i Norge. Man tror at det er en tilstand som er underdiagnostisert, og at en del som har det ikke vet om det. Diagnosen Stickler-syndrom stilles ved hjelp av diagnostiske kriterier. Man gir poeng for funn som er typiske ved diagnosen. Det er ansiktsskjelett og munnhule, øyne, hørsel, skjelett, genfunn og familiehistorie. Diagnosen stilles når man har tilstrekkelig mange funn eller poeng. Stickler-syndrom kommer av endringer i bindevevstråder som kalles kollagener. Det er flere undertyper av Stickler-syndrom. Genforandringer som gir endringer i kollagen 2, kollagen 11 eller kollagen 9 kan gi Stickler-syndrom. Undertypene har ulik påvirkning av organene. Men det kan være ganske store variasjoner innenfor en og samme undertype, og til og med innenfor en familie med Stickler-syndrom. Personer med Stickler-syndrom kan ha endringer i ansiktsskjelettet med tilbaketrukket mellomansikt og underkjeve. Forandringene er mest uttalt i spedbarnstiden og blir som regel mindre uttalt av seg selv med alderen. En del har Robin-sekvens, som også kalles Pierre Robin-sekvens. Det består av ganespalte, tilbaketrukket underkjeve og tilbakefall av tungen til svelget. Dette kan gi problemer med både pusting og spising i spedbarnsalderen. Øynene er ofte påvirket ved Stickler-syndrom. Uttalt nærsynthet er vanlig. Nærsyntheten er medfødt og holder seg relativt stabil i løpet av livet. Netthinnen som kler innsiden av øyet er ofte påvirket, og det er risiko for netthinneløsning. Dessuten er det økt risiko for grå stær, endringer i linsen, og grønn stær, økt trykk i øyet, i nokså ung alder. Noen av dem som har Stickler-syndrom blir blinde på ett eller begge øyne, men god oppfølging og behandling kan ofte forhindre at dette skjer. Hørselen kan være påvirket ved Stickler-syndrom. Noen har klar påvirkning av hørselen og har behov for høreapparat, mens noen har mye mindre påvirkning og vet kanskje ikke om at de har nedsatt hørsel før det blir undersøkt. En del har problemer med ørebetennelser, spesielt de som har medfødt ganespalte. Med Stickler-syndrom kan ha påvirkning av leddene, spesielt i rygg, hofter og knær. Som barn kan de være overbevegelige eller hypermobile, men med alderen så stivner de ofte til og får mer smerter. Det er økt forekomst av tidlige slitasjeforandringer, artrose. Og en del får leddproteser tidligere enn det som er vanlig blant andre. Jeg synes vi har møtt veldig mange fantastiske folk som har ønsket å hjelpe oss, som har ønsket å finne ut hva Daniel på en måte har. Altså, hva heter dette? Samtidig som vi har prøvd å fokusere på at de symptomene vi har, de må vi jobbe ut ifra uansett. Nei, i vårt tilfelle så har vi jo mest utfordringer i forhold til hørsel og bevegelighet, smerte. Og det er jo en smerte som, i hvert fall i vårt tilfelle, som han ikke setter så veldig ofte ord på. Og det tenker jeg jo kanskje kan være fordi at han er så vant med det. At han bare ignorerer det. Han har lyst til å delta på like linje med de andre. Så da snakker han ikke så mye om det. Og så ser jo vi foreldre at han trenger hvile og tilrettelegging. Avlastning i forhold til transporten, at vi må hjelpe han i forhold til det. Så er det øye. Og så er det jo denne risikoen i forhold til den netthinneløsningen da, som er en sånn bekymring for foreldre. Som er vanskelig når ungene er små. For vi vet at de kanskje ikke klare seg til oss hvis det er endringer på syn. Og skal du hoppe da? Oppover og nedover. Hvor mange er det fra 24 til 26? Mange hopper. Han ser dårlig. Uten briller så ser han ikke noe. Og han har ikke dybdesyn.
Så det liksom det eneste man må ta hensyn til for hans del. Han får sitte foran i klasserommet. Med tanke på at han kanskje mangler bittelitt på hørsel, men også syn. Så det det eneste vi har spurt om på skolen, det at han får sitte foran. Så hvis man som lege får da en pasient med stikler, så det også for sjekka syn og hørsel, synes jeg kjempeviktig. Og det gjorde jo de på William når han var nyfødt, fordi vi ba om det. Sånn som jeg forstod det i hvert fall fra legen på og skjelettdysplasien på Haukeland, så var det det. Så ser de, har de noen sånne ansiktstrekk som de gjerne ser det på? Og noen sikkert mildere enn andre, sant? Og så er det noe med disse forandringene på skjelettet. Sant? Og de tingene i tillegg til litt nedsatt hørsel på en øre hos oss, var jo det at han var nesten 100% sikker i sin sak før den gentesten kom tilbake, at det var Stikler syndrom han, altså, han hadde. Vi har alltid tenkt at han har blitt mer utmattet enn andre. At han har en, kanskje har en muskelsvaghet, eller at han ikke orker like mye som andre. At det handler mer om at han stivner hvis han tar pause i aktiviteten. For egentlig så klarer han å holde på en hel time, sånn som de andre gjør med aktiviteten. Men hvis han tar seg en pause, så er det akkurat så beina stivner, og gjerne opp i rygg også. Han har litt problemer med å reise seg opp og rette seg ut i ryggen etterpå. Han peker jo ofte på ankelen og ryggen. Og av og til så stryker han seg på en måte over låret. Så det virker som det er bein og at det går opp i rygg. Det kan gi veldig, veldig mye og veldig store smerter i beina. Og at de kan bli stiv i beina sine, det kan være vanskelig. Å være med på aktiviteter, på dagligdags og vanlige aktiviteter. Han har ikke smerter, så vidt vi vet. Han, ja, som sagt, han klager ikke på smerter i ledd, ikke muskulatur. Når han er veldig sliten, så får han vondt i magen. Det er hans måte å uttrykke seg på. Og da prøver jeg å spørre litt rundt det. Er det virkelig magesmerter, eller er det noe annet? Liksom, hva det er for noe, men det er litt vanskelig å sette ord på. Så for hans del så kan det nok... han kan bli veldig sliten, rett og slett. Og da er det magesmerter han klager på. Og da trenger han å hvile. Det har vært utfordringer i forhold til NAV, i forhold til tilrettelegging i hjemmet. Og der vi har opplevd at dette med den utmattelsen som vi har beskrevet det som før, da, ikke har vært grunnlag nok til å få de hjelpemidlene som han trenger i løpet av en dag. Han er jo ikke avhengig av det hele tiden, men når det stivner til eller når han er utmattet, så har han jo et behov. Og det, ja, synes nok ikke NAV, eller vi har ikke opplevd at det er god nok grunn. I forhold til skole og barnehage da, når det var, så opplever vi at det har vært bra, at folk gjør så godt de kan. At de prøver å tilegne seg kunnskap. Det er generelt lite kunnskap. Det er jo det inntrykket vi har. Men viljen til å skaffe seg kunnskap er der. Det har vi opplevd i møte med alle leger og optiker, og når han følges opp på sykehuset. De første timene som vi var på sykehuset lokalt hos oss, så sa de jo rett ut at de hadde måttet lese seg opp på det. Vi har vært innom optiker for å skaffe linser i stedet for bare briller til William. Fordi det vil gi han mer frihet med tanke på svømming og idrett og sånn, så slipper å ha de brillene som sklir ned, og de må dytte dem opp, og de blir skittende og ødelagt. Og så vi prøvde å skaffe kontaktlinser, og den optikeren som vi traff der, han var jo et funn. Kjempeinteressert i å finne ut, med tanke på linsebruk og Stikler syndrom, om det går. Jeg tror vi har brukt gode 4 år fra han ble født for å få han til å spise ordentlig.
Og han fikk rett og slett spisevegring da han var baby. På grunn av mye refluks, og han hadde nesetube, og han hadde sonde i munn veldig lenge. Og det endte til slutt med at når det skulle være tid for måltid, så begynte han å skrike når han så tåteflaska. Så det har vært ganske hardt. Men vi har fått god hjelp der også. I hvert fall i starten, med spisetime og spaltetime på Rikshospitalet. Det var de vi kontaktet da. Og fikk beskjed om å slutte å gi han mat gjennom munn. Og så fikk han jo innlagt knapp når han var 5 måneder gammel. Og lenge så fikk han jo bare mat i sonde. Først gjennom munn, og så etter hvert i knappen. Og så var det jo da å begynne på en måte litt fra scratch etter en stund, og så begynne å introdusere mat og smak og alt. Alt. Jeg visste ingenting når jeg hørte navnet, og måtte jo begynne å lese og prøve å lete opp litt selv. Og det står lite. Men det trengs jo litt mer informasjon, og vi gir den gjerne. Hvis det er noe vi vet som kan hjelpe andre, så er det bare fint. Med påvist eller mistenkt stikkelsyndrom er det viktig at organene som kan være påvirket blir undersøkt og fulgt opp. Oppfølging av øynene er spesielt viktig.